No, I'm about to see some music, titties. Norway, No, I'm just asking one question. What do you think about Norwegians? I think... Har du noe siste å si til fansen før du, stikker igjen? Ja, det blir jo rabba der. Nå er jeg jævlig lei. Drittlig? Ja, det her gjør vi faen aldri.